Ja, nå har vi kommet til det fjerde programmet vårt, hvor vi er så glad for at vi kan undervise og tro, og at det kan bli til oppbyggelse og hjelp i hverdagen for deg. Og det merker vi jo selv også, Birger, når vi er her, at det er så godt å dele med hverandre og dele Guds ord. Det skaper styrke og kraft. Og vi hadde i det forrige programmet om rettferdiggjørelsen ved tro, som er jo et hovedfundament i vår kristne hverdag og vår kristne tro, at dette er av nåde. Vi kan ikke gjøre noe for å bli frelst. Vi må ta imot tilgivelse og bli rettferdiggjort, at Gud kommer inn og blir boende i oss ved troen i våre hjerter. Fantastisk budskap. Gud har tilgitt oss, men han har gjort noe mer. Han har tatt bolig i oss, så vi kan få lov til å få kraft og nåde til å leve i hverdagen. Da har jeg lyst på å si halleluja, jeg. Det har jeg. Men nå er det en interessant person. Vi driver jo fra Hebreerbrevet 11, Birger. Og nå er det en veldig interessant person vi skal møte i dag. Det er så fascinerende, for vi finner jo trosgalleriet. Hele kapittel 11 i Hebreerbrevet handler jo om tro, ja. Om disse heltene. Og det var ikke bare enkle ting de måtte inn i, nei. Men nå, hvem er det vi skal hilse på i dag? Nei, i dag tror jeg vi skal se litt på Enok, Kjell. Ja. Og tror jeg skal bare få lese det verset, for nå har vi jo snakket om, litt om Abel, og vi går nå til vers 5 i Hebreerne 11. Så står det, ved tro ble Enok tatt bort, så han ikke skulle se døden. Mm-hmm. Han ble ikke funnet, fordi at Gud hadde tatt ham bort. Kan du tenke deg? For før han ble tatt bort, hadde han fått det vitnesbyrdet at han var til behag for Gud. Og så kommer det til verset som vi kommer og prater litt om, for uten tro er det umulig til å være til behag for Gud. Ja. Men Enok, han fikk vitnesbyrdet at han var til behag for Herren. Fordi at han vandret i tro. Ja. Og levde i tro. Ja. Fantastisk. Men vi må lese også første Mosebok, bare for å få de... Få litt helhet i det. Ja, det står jo ikke mange vers om... Nei. Jeg kunne tenkt meg at det burde stått litt mer. Ja. For han vandret med Gud i noen år. Ja, han gjorde det, fordi at når Enok var 65 år, så skjedde det noe markant i livet hans. Ja. 65 år? Ja, da skjedde det noe markant. Fikk han en sønn? Ja, han gjorde det. Hva heter han for noe? Skal vi bare lese her, så står der at han ble jo gammel, han som han fikk der da. Ja, han ble verdensmester. Methusala. Men det står i kapittel 5 i første Mosebok fra vers 21, det står at Enok levde i 65 år, ja. Så ble han far til Methusala. Ja. Etter at Enok hadde blitt far til Methusala, vandret han med Gud i 300 år. Ja. Han vandret med Gud i 300 år. Kan du tenke deg? Den setningen er fantastisk. Ja. Jeg synes jeg kan si, når du sier dette, så kan jeg, synes jeg ser Enok om morgenen og si, «Good morning, Father. Hva skal vi gjøre for noe i dag? Hva er din ledelse i dag? Jeg trenger deg hver eneste dag.» Men selve, det ligger så mye i den setningen der, altså han vandret med Gud. Ja. Han satt ikke med Gud, han gikk ikke på møte med Gud på søndagen eller på lørdagen. Eller. Det bare var det, liksom bare det ene, det to timer der. Han vandret med Gud i 300 år. Knallstert. Og så står det da at, og han ble far til sønner og døtre, og alle Enoks dager ble 365 år. Og så kommer det en setning som er fascinert med mange ganger, så Enok vandret med Gud, og så ble han borte. For Gud hentet han. Ja. Den engelske oversettelsen, det er jo mange engelske oversettelser, men den ene engelske oversettelsen beskriver det sånn, at han vandret med Gud til han ikke var mer. Ja, sier du det, ja. Until he was not. Ja, han ble helt sånn. Så det beskriver egentlig et liv med Gud, der Gud blir bare mer og mer, tar over i livet hans. Til slutt så var det ikke noe mer av Enok igjen. Nei. Til han ikke var mer. Ja. Og jeg tror at jeg har levd meg litt inn og sett litt på Enok må ha vært en veldig spesiell type å være sammen med. Ja. Jeg tror han pratet om Gud i alle settinger. Jeg tror han så etter Gud i alle situasjoner. Brukte alle muligheter. Ja. Ja.
Og han tok Gud med i alle livets faser. Ja. Involverte Gud. Mm. Hva tenker du om dette, Gud? Hva mener du med dette? Hva ønsker du? Hva skal jeg gjøre i denne situasjonen, Gud? Han vandret og levde med Gud. Og han vandret med Gud til han ikke var mer. Jeg tror Gud så rett og slett så på Enoch til slutt, og så tenkte han at nei, den der gutten der, det er ikke noe poeng at han er jo mer i himmelen ja. Enn han er her på jorden. Så jeg får hente han hjem. Ja. Men det du sier der, Birger, det minner meg om Guds frykt. Mm. Å ta med Gud på alle ting. Ja. Der ligger veldig store velsignelsen. Ikke bare de store, vi vil gjerne når det er vanskelig og store avgjørelser, men nettopp dette med å leve med han i hverdagen. Ja, og det skulle jo stått beskrevet litt, jeg tror, om Enoch hadde skrevet noe, hadde vært fantastisk, men det ligger jo så mye i disse versene her. Ja. Han vandret med Gud, hverdagstroen. Ja. For troen, den rettferdige, skal leve av tro. Enoch, han vandret med Gud. Tenk at det står at det er bare en måte å leve som en kristen. Den rettferdige skal leve ved tro. Ja, derfor trenger vi da den åpenbaringen av Guds ord, at han får leve gjennom oss. Men gjennom 300 år så hadde nok Enoch også forskjellige dager. Helt klart. Han hadde jo ikke bare sånne halleluja-dager der alt var... Var ikke bare solskinn. Nei, altså, langt ifra. Men han vandret med Gud i alle slags dager. Ja. Kanskje han en dag kom for meg, da han våknet og sier Gud til ham, i dag skal du gå til Hans og snakke med han eller Thomas. Mm. Kanskje han tenkte, Gud, du hjelper meg. Han har ikke alltid vært så grei, og han har ikke vært så åpen for evangeliet for å bruke det. Men Gud, da må du hjelpe meg. Jeg tror det var noe i den duren der, altså, for han levde i. Altså, Guds kraft fullen sin i skrøpelighet, altså ikke en skrøpelighet at ikke jeg kan og ikke har noen muligheter, men i en svakhet som gjør at jeg trenger din kraft til å gjøre akkurat det og det og det. Ja. Han vandret med Gud i 300 år. Jeg tror han var bevisst på Guds nærvær hver dag. Han på en måte tok ikke Gud som en selvfølge, men han så etter Gud. Han hadde samfunn med Gud. Han var bevisst på Guds nærvær. Og han i de dagene... Det var en som sa det sånn, jeg synes det var nydelig sagt. Han sa det, din verste dag, den blir mye bedre sammen med Jesus. Ja, veldig fint. Så tror jeg inne på et hovedpoint her, som du nevnte, Birger, og det er... Han kjente og visste om Guds nærvær i hverdagen. Skjønner du, han gikk ikke løpte ut om morgenen og satte på radioen og TV. Det var ikke det første avisen for å bruke det som det ikke var det. Men han begynte med Gud. Guds nærvær. Å kjenne Gud. Han er der i dag også. Takk at jeg får lov til å være sammen med deg. Takk at jeg får tilbe deg. Takk at du er en virkelighet som leder meg i dag. Takk, Jesus. Ja. Når vi ser på Abel og på Kain, så ser vi jo dette med hvordan død blir til liv. Mm. Men i Enoch så ser vi hvordan ser vi det livet som aldri kan dø. Mm. Jeg lurer på, når du nevner dette, han var jo 65 år. Det ser ut som om da han omvendte seg. Det kanskje var en kritisk fødsel. Med fru Enoksen, det står jo ikke noe om henne da. Men etter det, så vandret han med Gud i 300 år. Så det var det at han fikk denne sønnen. Mm. Så det kanskje var et eller annet han fikk, de ba sammen og fikk bønnesvar om at han skulle leve, ikke vet jeg. Men tenk å vandre med Gud i 300 år. Ja. Fantastisk. Og så er det et nydelig bilde på menigheten. Men også, det står jo om i Kolosserbrevet, la deres sinn være vendt imot det som er der oppe, og ikke mot det som er på jorden. Ja, står det. Jeg tror det var det sinnelaget Enoch hadde fått. Mm. Hans sinn og hans hjerte, hans tanke, det var i himmelen sammen med Herren. Mm. Han var himmellent, og vandret på jorda, og var til stor velsignelse for sine medmennesker. Det er en som vandrer med Gud.
Vi hadde, jeg bodde i Honningsvåg i Finnmark, ja. Så hadde vi en kar som de kalte for Himmelgløtt. han heter Kåre, og han, han var litt krumme, han var jo gått opp i årene. Han var en Guds Herrens tjener. Mm. Og han var litt krumbøyd, men de kalte han Himmelgløtt, for han gikk litt med litt krumbøyd, og så hadde han alltid et øye opp imot himmelen. Hadde det, ja. Så begynt da. Mye kalle navn på folk oppe i Honningsvåg, men, ja. Men Himmelgløtt ble han kalt for. Og det, tenk om det kunne vært et kalle navn vi fikk som, ja. Som Guds folk. Vi hadde hjerteøyene våre. Det står noe om dette, Kjell. Ja, la ditt blikk være festet på han. Ja. Det, er jo, det, var jo, det var jo et vakkert og flott vitnesbyrd denne mannen hadde da. Mm. Ja. Men nå, du er jo inne på dette med... Plutselig så var Enoch borte. Tenk at det kommer en bortrykkelse. To, for å gå til Bibelen da, to skal ligge i samme seng. En blir tatt med, en latt tilbake. To skal male på samme kvern. En blir latt med, en blir latt tilbake. Altså det, plutselig så er han der. Så henter han de som er rede, som venter på han. Ja. Og dette er jo en realitet for vi som leser og tror Bibelen. Ja. Vi tror at Jesus kommer for å hente sine. Han gjør det. Han sier jo, den siste preken Jesus holdt på denne jorda her, det var jo på Oljeberget. Han hadde et friluftsmøte med 500 stykker, det var det vi kaller Kristi Himmelfartsdag. Ja. Og det siste han sier til dem, som brant i hans hjerte, dere, sa han, dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner. Jerusalem, Judea, Samaria, like til jordens ende. Men så ble han tatt bort. Og så står de der, og så kommer en engel og så sier... En engel, vet du. Ja, sier, hvorfor står dere... Liksom var litt uhøflig, englen. Ja. Hvorfor står dere og glaner opp mot himmelen, sa englen. Han skal han, komme... Hva står det? Ja, så hvorfor står dere her og kikker? Ja. Han som blir tatt bort ifra dere, han skal komme tilbake. På samme måte. Ja. Fantastisk. Det er det vi venter også. Ikke kanskje. Nei, helt sikkert. Skal, det betyr en tvingende nødvendighet. Det må skje. Mm. Så han kommer tilbake igjen. Jesus kommer tilbake igjen. Første gangen ble han født i en fattig stall for å dele våre kår. Fikk den mest fornedrensfulle døden man kunne for å betale min og din syndebyrde. Og sto opp igjen. Når han kommer igjen nå, så kommer han igjen som kongenes konge og jødenes konge. Og den dagen han setter sine føtter på Oljeberget, så blir en hel nasjon frelst på samme dagen. Men mange har også gått gjennom store lidelser. Kan du tenke deg? For 2000 år siden så rei han på et esel inn i Jerusalem. Ja. Denne gangen kommer han ikke inn på noe esel. Nei. Da kommer han på den hvite hest. Kan du tenke deg? Enoch, han vandret med Gud i 300 år. Tenk at vi også, Gud kaller oss til å vandre med han hver dag. Vi snakker jo om tro i hverdagslivet. Hvordan hver dag kan få bli en dag der vi er sammen med Gud. Jeg har hørt om en historie om en eldre kar som lå for døden da. Han hver kveld, så når han skulle liksom be sin aftenbønn da, så sa han, takk, Jesus, han. Når jeg våkner i morgen, enten så er jeg hos deg, eller så er du hos meg. Ja. Så det spilte egentlig ikke så mye rolle, nei. For sammen var de. Ja. Jeg tror litt sånn var det med Enoch. Gud var jo til stede i Enoch sitt liv, og Enoch var i himmelen hos Gud, med sitt sinn, med sine tanker. Og det er jo noe av dette livet som vi også blir beskrevet i Nytestamentet i Paulus sine brever, om å ha vårt sinn, at vi har fått del i Kristi sinnelag, det å vandre med Gud, det å være, ha blikket festet på han som er troens opphavsmann og fullender, det å leve Guds livet, det å leve med vårt hjerte hos Jesus hver eneste dag. Han er litt av et eksempel, ja. Og som også et profetisk bilde. Han ble borte, du kan jo igjen da, når Jesus kommer igjen, kan du tenke deg. Det blir litt av en dag. Jeg satt og skrev litt grann. Jeg tror Enoch hadde en enorm lengsel etter Gud. Ja. Og lengselen, det er jo troens rotsystem. Ja. Hvis vi mister lengselen og tørsten, så,
så tørker det ut. Mm. Jeg tror Enoch, han var sulten på Gud, han var tørst etter Gud, han lengte etter Guds nærvære. Mm. Han gjorde det. Han søkte etter Gud, og denne lengselen og tørsten etter Gud, det åpnet hele hans indre for fellesskapet med Gud. Og. Mm. Og så troen forventer alltid fra Gud. Mm. Og troen den, han må jo ha lært seg å hvile i Gud også. Ja, ja. Fordi at han vandret med Gud i 300 år, det var ikke bare... Han gikk ikke hele tiden. Det var jo ikke bare ettermøter. Han dro på ferie sammen med Herren også. Ja, det er helt klart. Han måtte jo ha noen feriedager, gutten. Så han tok ikke noen sånne... Han tillot ikke seg selv noen sånne... sidesprang, holdt jeg på å si, noen sånne... Ja, men han samarbeidet med Gud hele tiden, og så tror jeg det var mye praktisk også, hvordan Gud ledde han til mennesker, hjalp mennesker, ikke sant? Mm. Så, men troen søker fellesskap. Ja. Søker fellesskap med Gud. Mm. Og Enoch, han vandret med Gud i en overgivelse, en hengivelse, en sult, og en fascinerende å tenke på det vitnesbyrdet han fikk da, at ja. Gud hadde behag i ham. Mor til troen er fellesskap med Gud. Du kan ikke ha en sterk tro med en dårlig fellesskap med Gud. For det at fellesskapet har med den hellige ånd, og den hellige ånd er troens ånd. Og det er der Gud hjelper oss. I denne tiden her med så mye inntrykk, ikke sant, Birger, hvor du får så mye informasjon, så må jeg velge meg og dette at jeg må ha informasjon. Jeg må ha en tid hvor jeg prioriterer Gud, hvor jeg får informasjon fra han, og kan samtale, og også enkelte ganger da, så merker han jo det i dagliglivet. Han enkelte ganger synes jeg det blir litt mye oppdrag, men han sa, Gud, det er jo så god, selv om, som du sier, jeg er blitt 120 år. Ja, så, ja, så nærmer deg. Nærmer meg. Men nettopp dette, at han får lov til å være der, og få ha fellesskap med han, hvilken nåde. Men dette med troen, den, altså jeg skrev, Enoch, han ville det Gud ville. Akkurat. Troen også vil det Gud vil. Mm. Og dette med vår vilje, min vilje. Av og til når jeg prater med folk, så lever de, har ikke tid til Gud, de har ikke tid til menighet, de har ikke tid til bønnemøter, de har ikke tid til dette. Og så tenker man at man lever sitt liv, og så vil man ha Gud på en måte i en sånn, som en sånn reserveløsning, tilfelle han kommer tilbake igjen. Mm. Ja. Man er ikke helt sikker på om han kommer tilbake igjen, man er ikke sikker på om Gud finnes, men i tilfelle så har jeg han liksom med allikevel da. Ja. Det er jo et helt annet liv som beskrives gjennom Enoch og gjennom Bibelen. Ja. En total overgivelse. Tro er ikke kanskje, men tro er full visshet. Mm. Og det er jo tro vi snakker om, Kjell, en tro som, ja. som Enoch, og som vi nå skal gå videre og snakke om Noah og Abraham, og det er jo radikale saker, altså. Ja. Troen, guddommelig tro, løfter meg ut av denne synlige virkeligheten. Mm. Vi møter problemer, sykdom, men den løfter meg ut av den synlige virkeligheten, inn i den usynlige virkeligheten, hvor jeg ser at Jesus har seiret på alle områder, og jeg ved tro kan få tak i det, så det blir en virkelighet i min hverdagsliv. Ja. Ja. Og alle disse som vi snakker om nå, som vi kommer til å snakke om, de hadde sett noe. Ja, opplevd. Ja, Abel hadde fått sett noe som skulle skje flere tusen år frem i tid. Kan du tenke deg? Enoch hadde fått sett noe av Gud som bare gjorde at han ble helt totalt... sikkert fanatisk i manges øyne. Ja. Du kan jo tenke deg, når vi snakker om dette med troen som løfter meg ut av den synlige virkeligheten, jeg tenker på David. Hva var det som var grunnlaget til denne unge mannen? Han hadde den dårligste jobben, han var nummer 8 og var minstemann i søskenflokken, og ble satt til å gjete søvnene til pappaen sin. Ikke sant? Men hva gjorde han, brukte han tiden sin til? Jo, det brukte han jo til å lese Toraen, de 5 Mosebøkene, og hadde fellesskap med Gud og opphøvde sin tro. Ikke hadde jeg, tror jeg, vågd oss å gå imot løve og bjørn, men han tok dem. For jeg skal være trofast i det lille. Tro mot deg, Gud. Også pappaen min har også satt meg til å gjøre, så jeg vil holde fast ved å ikke skal jeg miste en søv. Kan du tenke deg?
Men så kom han ned, husker du den gangen? Han kom ned i, til leiren hvor hele Israel, kongen var redd, generalene var redde, soldatene var redde. Hvorfor? En mann, Goliat. Et stort problem hadde reist seg. Ingen vågde. Så sier han, hvem er denne filister som har hånet Gud? Jeg skal gå imot han. Man kunne si, dumdristig, unge mann, 14-15 år kanskje bare. Troen i hans hjerte, han visste. En var større. Ja. Og han gikk ikke imot, han løp imot Goliat. Og kanskje vi talte noen i dag som du synes du har flere Goliat i ditt liv. Det er en som vil hjelpe og er større. Amen. Amen. Og da det opplevde Enoch, for Enoch opplevde nok å møte en del Goliater i sitt liv. Livet er slik, Birger. Ja. Ja. Og det er som jeg også sier, altså, det større fart du har på en bil, dess mer motstand. Står bilen stille, vet du, så er det jo ikke noe luftmotstand. Men begynner du å vandre med Gud i rettferdighet og kjærlighet, så vil du begynne den, at du får problemer og utfordringer. Ja. Men du, det står at Enoch ble, ved tro ble Enoch tatt bort, så han ikke skulle se døden. Ja. Dette med døden, det er mange som går og tenker på dette med døden, Kjell. Det er det. Ja, det er det. Døden er jo... Ordet død betyr ikke utslettelse. Nei. Det er atskillelse. Og det, jeg må jo si det at en av de som forkynner og prest, så har du jo hatt mye begravelser i ditt liv. Men det er ingen ord som liksom oppmuntrer meg så mye som det når du leser i Johannes evangelium i kapittel 11, hvor Jesus står frem. Han sier, jeg er oppstandelsen og livet. Hver den som tror på meg skal leve om han enn dør. Så vet du, et menneske kan jo ikke dø. Det er jo en evighet da, med himmelen og fortapelsen. Men tenk at vi kan få lov til å ta imot frelsen. Men skal leve om han en dør. Og det er jo ikke så lenge siden jeg mistet et liv, så vet jeg det at hun lever, ikke sant? Hun lever mye bedre, de som dør, for lov, i Herren. Og du er jo mye mer enn hva jeg ser. Ja, absolutt. men Enoch, han er et bilde på dette livet som aldri kan dø. Vi har en sang som vi sang når vi var små på møtene, at det er et liv en og eier som aldri kan dø. For Kristus, det evige liv, tok bolig i meg som et spirende frø. Ja. Det er evigheten er lagt ned i våre hjerter, evighetsperspektivet, Guds ånd, det livet, det livet som pulserer her inne, det kommer til å bære meg inn i evigheten. Da kommer det ordet for meg, Birger. Alt har Gud gjort skjønt i sin tid, og så evigheten har han lagt ned i menneskets hjerte. Ikke at vi forstår i det fulle hva han har gjort fra begynnelsen til enden, men tenk å få nåde til å være frelst. Å være bevart, som du sier, i min alder så har det jo blitt mer og mer dyrebart. For hver dag en får leve, hver dag man får stå opp og være sammen med Herren, det it's precious. Ja. Det er dyrebart. Men det er noe med jeg tenker, du har sagt det, Kjell, også flere ganger de siste årene, at det er mer spennende nå, det du får være med om nå, kanskje det du har hatt med noen gang tidligere. Ja, de siste 10 årene ja. Har vært de mest spennende årene i mitt liv, og mest utfordrende også. Ja, ja, ja. Ja. Det er det. Og bare at vi får lov... Men du burde jo egentlig vært pensjonist de siste 10 årene. ja, menneskelig talt, så hadde, når den har passet over 80, så vet jeg ikke, er det 67 når den er pensjonist, eller? Jeg vet ikke riktig. Men du skal vandre med Gud til du ikke er mer. Ja, det er det som er. Gud vet ikke hva pensjonist er. Jeg skal ikke ta den historien igjen, men altså, det er... Vi er alle... i Guds kjærlighet og godhet, så lenge vi lever når vi vil gå med han. Men jeg tror at det vi kan lære av Enoch, det er at troen er for hver dag. Troen er ikke en søndagsgreie. Nei. Men det er et liv som leves med hjerte og med sinn og tankene sammen med Herren. Birger, det tar vi imot. Det er det det er. Og derfor er det godt å si at det er nok nåde for både for deg og meg hver eneste dag til å vandre med Gud. Gud velsigne deg i alt det gode du gjør og alt det Herren får virke gjennom ditt liv. Gud er for deg. Han er glad i deg. Vi ses til neste program.